Hei, jeg på øya Magnetic Island, hvor vi har leid skutere av Roadrunner Scooter Rental. De har utrolig mange flotte skutere, alt ettersom om du skal kjøre en person, to personer, om du skal kjøre I typ dårlig vær eller I skogen, så har de ja, den skuteren som passer for deg. De som eier det veldig hyggelige, veldig hjelpsomme. Har du ikke kjørt skuter før, så har de muligheten til å hjelpe deg med det. Øya vi på en veldig vakker øy, veldig frodig, mye stein, mye å se på, strender hvor du kan bade innenfor disse områdene som, hvor du ikke blir brent av disse manetene. Skuterne går fortere enn hva jeg har vært borti før. Ja, fort, enkelt, greit måte å komme seg rundt på.